Her I Tønsberg så bygger vi fem stykk brønnrammer som hører til Johan Sverdrup fase 2. Her har vi vært før. De har levert seks brønnrammer til Snorre Expansion-prosjektet. Og de har faktisk levert en til Johan Sverdrup også tidligere. Og her I skien på røret, her bygger vi en foiler. Så styrer flowen fra brønnene til plattformen. Dette headere og ventiler til manifoil Q. Og de skal installeres I manifoilen, som skal installeres opp på brønnrammene som blir lagt I Tønsberg. Vi skal ha fem stykker totalt av disse. Det har gått veldig bra. Den kommer jo rett etter Snorre Expansion, så det nok en stor fordel at den jobben også ble gjort her. Og forholdsvis ganske godt på plan. Lite berørt av korona. Vi på 64% cirka nå, og det ser gjerne ikke sånn ut, men nå skal jo ting begynne å sette seg sammen, så det liksom nå det fremover det vil vise godt igjen. Da. Disse skal installeres på feltet neste sommer.